Jeg kan gjerne fortelle deg at jeg kom hit gjennom det, at nordmenn ville gjerne ha en grafiker. Ja? Og jeg var grafiker, ja? Og jeg ville til Skandinavia. Ja? Og det betyr med andre ord at det var en tilfeldighet at Norge og Tjekkoslovakia snakket sammen. Så ringte nordmenn til Tjekkia, og tjekkene og nordmenn var enige i at de plukket ut en grafiker. Og det var fire, det var tre menn og en kvinne som ville gjerne komme til Norge, og jeg var den kvinne. Ja? Og jeg fikk det. Jo, da kom jeg på stipendium og ble her, ja. Efter fem år ble jeg norsk statsborger, og Ole Henrik Mo tok meg hit. Og han, gjennom det at han så min første utstilling tidlig på 60-tallet i Tjekkia, så visste mitt navn. Så sa han, henne skal vi ha her. Jeg var første amanuensis professor rektor, og for det har jeg vasket gulvet samtidig, og forberedt første separat utstillingen på Høvikården, ja. Og da vasket jeg gulvet, ja. Ja. Samtidig, ja. Ja, men for meg var det å bli hjemme. For meg var det å kjenne landet, forstå seg på mennesket, beine forstå språk, hvordan fungerer samfunnet, ja. Jeg kom, og jeg ble kjent med Anne Breivik, og så begynte jeg å kjenne norske kunstnere, ja, og begynte å være litt sånn. Og så sa det til meg, Anne Breivik, så sa hun til meg, nå er du her, ja, og det er en mann her som har vært i avisen, og han skrev alltid bra om deg og stygt om oss. Så ring til ham, og det var Gunnar Dambolt. Så jeg ringte til ham, og så sa jeg hvem jeg er her, og han sa, kom hit. Da var han på Høvikården første periode, ja. Ja. Altså, jeg synes at det er riktig rart at alle sånne saker som skjer med meg, og jeg kommer hit, alt sammen kom enten fra min intuisjon eller fra luften. Jeg har ikke tenkt hva jeg gjør, jeg tenkte ikke hvor jeg havner. Sånn er mitt liv, ja. Jeg kan ikke si noe annet med. Og jeg reiste definitivt på slutten av 60-tallet. Da var jeg ikke engang 30 år, ja. Og jeg kunne ikke språk, jeg hadde bare sommerkjole. Ja. Jeg hadde ikke penger, ingenting. Jeg kjente ikke et eneste menneske her. Jeg klarte meg utmerket godt. Nei, jeg kom hjem. Jeg kan ikke si noe annet. Og jeg har kvittet meg med tjekkisk borgerskap med stor glede. Fordi den gangen var det kommunistisk land. Jeg godtok alt sammen som har skjedd, men nå vil jeg gjerne dit hvor jeg vil være. Ja? Hvor jeg vil leve, hvem jeg vil gjerne være. Jeg har aldri gjort noe i kunsten som jeg burde gjøre, men ikke egentlig kunne gjøre det. Ja? For meg var det et bilde ut, og i det her plass til neste bilde. Ja? Og jeg måtte bli av med det, fordi det vokste i meg, alle retningene, og jeg måtte bli av med det. Ja? Bort med det. Ja, det er det. Ja. Og jeg har sagt at ingen kunstner er kunstner, om man bare begynner, og hva gjør han, han er bedre enn den, ja, jeg liker best det. Og så oppdaget man at om man går sin egen vei, så taper man ikke. På en måte kjenner man i seg selv hva man er evnet til og muligheter for, ja. Forstår man det? Og da begynner du å bygge deg sin personlighet, da begynner du å styrke, og da er du faktisk fagmenneske, og da er du original, og da blir du akseptert. Uten å jobbe med det og bli akseptert. Jeg har aldri rørt en finger for å bli akseptert. Faktum er at jeg hadde fryktelig flaks med min mor, fordi hun var pedagog, ja. Fordi hun krevde aldri noe av meg som jeg måtte lære meg som kvinne eller etter noe, ja. Og det var min pappa også det samme, fordi gjør hva du vil, men gjør det. Så jeg hadde fryktelig bra foreldre, og jeg var enebarn. Og det var faktisk det viktigste. De ga meg mulighet til å være meg.